Ja, Kevin Nickel, musikken er på, det er klart for kamp. Kongsvinger 2, hvordan ser du på den? I think we'll be playing against a good young footballing team. I was very impressed by them the first game that we met earlier, away at Kongsvinger. They gave us some problems, especially after the first 20 minutes. But we're well prepared and I think the guys are looking forward to a good football match. Og du starter med samme lag som slo Strømmen sist? Yep, same team. Apart from Armin's actually in for Lars Kiese. So that's the one change we have. But the boys are in top form, full of confidence. We had a clean sheet last week and scored many goals, so hopefully it's the same again this week. Hvordan er det å motivere dette laget nå? Gå fra seier til seier, skårt over 70 mål, favoritt hver gang. Hvordan klarer man å skjerpe seg? I don't think our main motivation is actually to win. We're not focusing on winning absolutely all the time. Obviously it's great to win games, but we focus a lot on the things that makes us wins those games really, you know. So it's all about development and always looking to be better actually, every game. And if we do that then the results take care of themselves, as I like to say. Og hva er det som får Asker til å bli et vinnerlag? Hva er styrkene våre i år? We play good football and I think the main changes have been our hard work defensively, you know. When we don't have the ball, we're very hard working, very aggressive, and we play very positively, you know. We like to play forward as quick as possible, and a very hard team to meet, I believe, for any team. Strålende, Kevin. Du skal ned og varme opp gutta og preppe dem den siste biten før vi gyver løs kvart på sju. Ja, yeah, look forward to it. Ja, som i Asker så har Kongsvinger en sportssjef som heter Espen. Espen Nystuen, velkommen til Føyka. Takk for det. Det går på skinner for dere også. Ser ut som et soleklart opprykk til Obos-ligan som heter nå. Ja, det gjør det, i hvert fall for førstelaget, og det ser ut som at vi klarer å berge plassen med andrelaget vårt også, så hittil har det vært en veldig god sesong for oss, måtte det vedvare. Og dette andrelaget som kommer hit, det er en gjeng talentfulle unge gutter? Ikke alle har talent, men unge er de i hvert fall. det er ikke som den gamle Nystuen selv? nei, langt ifra det. Men dere har fått en ung gutt fra Stabæk som vi kjenner litt til. Kan du si litt om han? Harald Holter, han er jo da siste års junior, får da ikke kontrakt i avstand til Stabæk, men han er fra Grue, som jo er oppe ved Kongsvinger. Så for oss er det en kjempesignering, og Harald har talent. Han ønsker noe med fotballen, så for oss er det en veldig fin signering. Og han spiller sentralt på midtbanen i dag. Er det andre vi bør se litt opp for? I dag så har vi med Johan Wendberg, som vi har hentet fra Førde. Han er også, anser vi som lokal, han er fra Arvika, som er rett over grensa for Kongsvinger. Han er en god Andersson-spiller. Harald er også en god Andersson-spiller. Og i tillegg så har vi med Patrick Hansen, og Niklas Rekdal er suspendert, så han er ikke med. Men utover det så er det mest juniorer. Eller det er bare juniorer. En Simen Stølås som har skåret litt mål, har jeg sett. Simen Stølen, ja. Han er spennende, født 96, er vel den juniorspilleren hos oss som ikke er i avstanden, som er lengst fremme. Og resultatet i dag på Føyka blir? 6-7-1 til Asker. Mer optimist på A-lagets vegne? Ja, jeg er det. Altså. Jeg så kampen mot dere før ferien, og det er klasseforskjell. Dere er et godt Andersson-lag, og vi stiller med mye ungt, og da blir det fort mye. Lyngen er kjent for, i hvert fall her på Føyka. Og så kommer den andre bekken, Niklas Roholt, og der sitter han. 1-0. Armin Sistek. Hvem ellers? Armin Sistek, han har altså skåret med det. Som var eksponenter for klikk-klakk og veggspill og den type angrepsfotball. Det er riktig det. Her finner Lyngen Stian Solberg. Stian Solberg skyter! Oi. Et strålende skudd! Stian Solberg, som lovte oss at han skulle begynne å score på høsten. Han har faktisk Even Bydal, og så får vi det på nytt igjen. Nydelig ball av Stian Solberg på en touch til Sindre Maurits Hansen, som enkelt kipper inn 3-0. Strålende scoring. Ja, det var nydelig. Det var ordentlig deilig å se på her fra taket. Og så viste vi litt av potensialet vårt der, og der kommer vi igjen. Sistek finner Råholt. Og så er det så enkelt som det bare det når Atli Heimesson bare styrer den inn med venstre foten. Ja, det så nesten litt klønt ut faktisk, men mellom.
Bynal slår flott over til Niklas Roald, som stikker gjennom Atli Heimisson. Hva gjør du nå, Atli? Du finner Armin Sistek. Skårer du vi der, ja? Ja da! Det er flott fotball. Det er det, og det kommer en periode vi er litt ned på. Han med sine raske bein og gode ballferdigheter kan være med å kanskje løse opp enda litt mer her. Oi! Der sa det pang. 6-0. Må ikke prate oss bort lenge her, Espen. Her skjer det ting. En herreflikk fra Armin Sistek til Sindre. Og det som er litt artig er at vi nevnte våre tre spisser. Og der kommer Armin Sistek nesten igjen, og så fanger vi opp returen. Mats Lyngen, 7-0. Da er vi jo i det landskapet som Mr. Nystuen predikerte.